du glad I å bruke emojis? Da burde du få med deg dette tipset. Og du ikke, så styrer du unna. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Du glad I å bruke emojis når du kommuniserer med andre? I for eksempel poste på Facebook eller LinkedIn, eller når du skriver en e-post eller chatter? Ja, da du ikke alene. Og et smilefjes fra deg kan bidra til å gjøre dagen enda litt bedre for noen. Og selv om alle ikke liker å motta symboler på hvordan du føler deg I en e-post, så tror jeg at de fleste setter pris på det. Så I dag skal du få se et lite triks som gjør det enda enklere for deg å trylle fram flotte emojis I Windows 10. Følg med og se, det tar bare noen sekunder å få det til. Dette trikset vil fungere uansett om du sitter og skriver på en post I LinkedIn eller Facebook, men I dette eksempelet skal du få se hvordan du kan bruke det I en e-post. Du kan starte opp Outlook og lag en ny e-post. Når du har kommet frem til akkurat det stedet der du ønsker å sette inn en emoji, skal du trykke Windows-tasten pluss punktum. Da vil du legge merke til at du får opp en liste med alle emojiene som du har I Windows 10 klart til bruk. Nå det bare å sette inn den emojien som du vil ha, og vips, så du klar. Og kanskje har du gjort en av dine forbindelser veldig, veldig glad. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på, likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen. Gå ut og lag flotte emojis. Vi ses I en annen video.